en helt annen måte. Han er på å snakke uten og uten at du bryter av din klovn. Ikke sant? Det er altså realiteten er, av de 23 prosjektene som de har fremmet i Stortinget de siste 3 årene, så er det 80% bompenger. Og nå får vi det 24. nå på torsdagen i Stortinget, som de også vedtar. Og så sier du. Ja, så sier jeg. Ja, din, hørt nå da, din løgner. Ja.